President, når vi diskuterer legemiddelproduksjon, så må vi skille mellom produksjon av ferdige legemidler, det vi finner i medisinhyller, og råstoff, aktiv farmasøytiske ingredienser, kalt API. Altså, snakker en om egenproduksjon av API, eller snakker en om egenproduksjon av ferdige legemidler basert på importert API i Norge? Den viktigste årsaken til mange situasjoner for legemidler globalt er at hele verden er avhengig av få API-produsenter, oftest i Kina og India. Forsyningskjedene er skjøre, noe som er et problem i store deler av verden. I tillegg er Norge et lite marked med lave priser på legemidler, altså et lite marked, lave priser, la oss huske på det. Ut fra debatten synes det å herske en forvirring om hva en mener, egenproduksjon av API eller farmasøytisk produksjon basert på importert API. I tillegg går det skillelinjer gjennom legemidler på patent og generiske legemidler som også kompliserer dette bildet. Mangelsenteret har over lang tid stor erfaring i legemiddelmangel, og mangelen varierer. En periode kan det være noen legemidler, en annen periode kan det være noen andre. Skulle norske Statmed ha en fleksibel løsning med mange produksjonslinjer for en rekke aktive virkestoff, alt etter hva som var i mangel, det er ganske urealistisk. Når det gjelder Statmed har det vært en interessant debatt. Carita Bekkemellen skrev i Klassekampen for litt siden, citat, «Ambisjonen om statlig utvikling og produksjon av legemidler er forferdelig forvaltning av både oljeformue og skattepenger, men utgangspunktet om at staten skal bidra til at Norge skal bli mer selvforsynt av kritiske legemidler og samtidig skape arbeidsplasser og eksportinntekter, er en glimrende idé. Jeg synes dette sitatet oppsummerer denne saken ganske bra. Vi har et mål om å øke aktiviteten i norsk legemiddelproduksjon. Vi har stolte tradisjoner og en industri å bygge videre på. Å bygge dette fra bånd i en statlig regi er ikke veien. Det handler om å bli mer selvforsynt av kritiske legemidler, ikke selvforsynt. Det er rett og slett ikke realistisk. Ingen land er selvforsynt av legemidler. Alle handler med hverandre. Det markedsføres rundt 1600 virkestoff i form av over 2500 legemidler i Norge. Det er ikke praktisk mulig å bygge opp en egen produksjon med mål om å bli selvforsynt. Norge produserer enkelte legemidler selv, men vi vil alltid være avhengig av import. Å bygge opp beredskapsproduksjon i samarbeid med eksisterende leverandører, det er den mest farbare vei. Å bygge et statlig selskap med ansvar for dette er ikke formålstjenlig. Legemiddelproduksjon er svært ressurskrevende og spesialisert, og vi må heller legge til rette for økt aktivitet innen legemiddelproduksjon i Norge, sammen med økt beredskapslagring. Vårt mål er økt aktivitet innen den norske helsenæringen, ikke å bygge et statlig foretak i denne sammenheng. Til slutt, president, så vil jeg trekke frem at et solidt flertall i komiteen deler målet om at en større andel av produksjonen av både ferdige legemidler og aktive farmasøytiske ingredienser flyttes til vår del av verden. For å få det til er europeisk samarbeid med dette for øye viktig, for her er vi i samme båt.